Jeg skal så gi dere en slags sånn oppspill og komme til å touche innom en del av de problemstillingene som vi er nødt til å ta tak i her. Og det jo, som Anne sier, ikke sant? Ved siden av energisystemet så matsystemet den andre store globale sektoren vi er nødt til å håndtere for å klare å komme i nærheten av det vi sier fornuftige klimamål. Matsystemet, the food system på engelsk, det representerer på mange måter alle aktører i veldig mange verdikjeder fra jord til bord. Komplekst, alt henger sammen med alt. Og vi kommer ingen vei uten at vi ser altså klima, bærekraft, ressurser, helse, økonomi og agronomi i sammenheng. Så det herlig komplekst. Og jeg tror at en nødt til å på en måte klare å favne den kompleksiteten for å kunne komme fram med noe her som gir mening. Så vi ønsker å være koblingsboks mellom ulike miljøer, ulike kunnskapsmiljøer, ulike interessegrupper i dette. Og vi har veldig tro på at politikken som utvikles så må være kunnskapsbasert og avhengig av deltakelse og innspill fra mange, mange sektorer. Riber-fondene skal ha en takk fordi at de hjalp oss med å sette i gang dette arbeidet med mat og landbruk og klima. Vi skal dekomponere dette litt. Vi skal starte først med den, som et bilde av norske klimagassutslipp og av landbrukets klimagassutslipp. Og når vi snakker om dette her, så er det sånn at det som fossile utslipp fra landbruket, altså traktorer og biler som frakter altså dyr til slakteriet og Askos biler ut til butikk og sånn, det er på en måte, det er transport. Det er ikke landbruksrelaterte utslipp i regnskapene. Det som er landbruksrelaterte utslipp, det er stort sett biologiske utslipp knyttet til selve landbruksproduksjonen. Det er altså ca. 10% av de samlede norske klimagassutslippene, og halvparten av det igjen er metanutslipp fra drøvtyggere. Så er det sånn at landbrukets klimagassutslipp, altså de boksene til høyre på bildet der, de er ikke omfattet av kvotehandel, sånn som industri og oljesektor og sånne ting. Sånn at dette er en del av den ikke-kvotepliktige sektoren, som vi nå også skal samarbeide med EU om å redusere utslippene i, men det er noe annet, det er en annen boks enn det som er kvotepliktig sektor. Det pågår nå et arbeid mellom myndighetene og landbruksorganisasjoner for å se hvordan en kan få til klimagassreduksjon i den sektoren, og det er vel ute på vinteren at det skal komme da. Når det gjelder energirelaterte utslipp, så kan det tas hånd om som alle andre energirelaterte utslipp, altså alle andre utslipp av fossil energi. Det er mye vanskeligere, ikke sant, å ta hånd om den biologiske delen av dette. Altså, traktorer blir ikke den første liksom, transportmiddelet som går på el, men den kan gå på biodiesel eller biogass, og det skjer mye, mye her i dette feltet ved at Tine kjører sine biler på biogass, og Asko satser på hydrogen og har solceller på tak og alt dette her. Altså den fossile, blir kvitt de fossile utslippene. Der skjer det veldig mye. Så innenfor de fossile utslippene så kan en altså gjøre dette her på akkurat samme måte som ellers. En kan kan bytte fossilt med fornybart. Overgang og effektivisering som i energisystemet ellers. Så det er på en måte, det er ikke enkelt, men det er enklere enn å håndtere den biologien. Så har du da en annen del av dette som jeg tror er et kjempeviktig bidrag, og det er den kampen mot matsvinn som pågår. Alle er for det. Det gjøres veldig mye bra arbeid. Det er en drive i både i private hjem og i industrien. Og det er også en sånn, tenker jeg, her å gi litt sånn applaus til sånn som matsentralen, som sørger for at det er mer effektiv utnyttelse av den ressursen som mat representerer, altså omfordeling av overskuddsmat. Dette er bra, det skjer over hele verden, det er en effektivisering, vi bruker ressursene mer effektivt. Dette, ok, nå har jeg vært gjennom det lette. Fossil utslipp, bruker ressursene mer effektivt, easy match, så kommer vi til det vanskelige. Det politisk vanskelige.
det mer krevende. Det to store ting som nødt til å bli adressert her. Det, og det gjelder Norge, og det gjelder verden. Og det ene kjøttkonsumet, og det andre sojaen som brukes i kjøttproduksjon. Dette kommer vi ikke unna. Og når vi erkjenner at vi ikke kommer unna dette, så det også nødt til å se på etterspørselssiden, altså på forbruket. Hva spiser vi, og hvordan blir det dyrket og produsert? Bildet her entydig. Skal vi få ned utslippene, avtrykket ellers, så vi nødt til å gjøre noe med konsumet. Forbruket, altså kostholdet vårt og globalt, må bli mer plantebasert. Dette det godt forskningsmessig faglig grunnlag for. Det ikke noe kontroversiell påstand. Hvis du ser på FEF, altså i budskapene fra FNs klimapanel, ser fra forskning ellers, så det sånn at hvis vi skal klare klimamål, 2 grader, 1,5 grad, så må vi gjøre de riktige tingene med matsystemet. Det hjelper ikke om vi forandrer energisystemet, om vi ikke gjør noe med matsystemet parallelt. Og det blir da en utfordring til politikerne her. Hvordan kan vi ta ned kjøttkonsumet? Så all kyllingen vi spiser nå, den på toppen av det kjøttkonsumet vi hadde. Ikke sant? I gamle dager var vi fikk hønsefrikassé da hønene var ferdigverpa på 70-tallet, ikke sant? Og det var det vi åt av fjærkre, og sånn var det. Og jeg sier ikke at vi skal slutte med kylling, men det illustrerer den veksten i kjøttforbruk som vi har hatt. Her må det gjøres noe, og det kan gjøres for eksempel ved å innføre full moms på kjøtt. Det kan lages en egen kjøttskatt. Det kan drives holdningsarbeid av forskjellige slag. Og det trengs først og fremst mot, tror jeg, fra politisk hold, til å si at her må vi gjøre noe over tid. Ikke på det fra den ene dagen til den andre, men vi nødt til å gjøre noe med dette. Så kommer vi til et neste punkt på min liste her. Og det følgende. Så ser vi et globalt bilde, så vi helt avhengig av handel med matvarer og råvarer til matproduksjon. Hadde vi ikke hatt handel, så hadde denne høsten her vært forberedelsen på et forferdelig vinter. Og det viktig å huske på at uten handel, så ramler dette sammen. Det gjelder selv i rike land som hos oss, og det gjelder enda mer i deler av verden der en mer avhengig av handel med mat, og dette kommer vi helt sikkert til å få høre mer om senere dag fra Botnan fra FFI. Men det er noen sånne refleksjoner som gjør seg ganske fort når du hører, ok, Egypt verdens største veteimportør. Det noen realiteter som vi må ta hand om. Vi helt avhengig av handel, for å klare å fø befolkningen. Og samtidig så må vi utnytte lokale ressurser, og det der det bildet der kommer inn i bildet. Altså, vi nødt til å bruke de ressursene vi har til matproduksjon, både her i landet og overalt ellers i verden. De lokale forutsetningene som man har, de må utnyttes. Så kommer en da tilbake til spørsmålet om utslipp, og drøvtyggerne, som den første plansjen vi viste, drøvtyggerne utgjør halvparten av norske landbrukets klimagassutslipp. Det kommer jo årlig en kronikk i Dagens Næringsliv fra noen siviløkonomer eller samfunnsøkonomer et eller annet sted, som sier slakt all sauen og halvparten av alle kyra, og så problemet løst og case closed. Det jo bare tull. Vi kan ikke tenke på den måten. Vi nødt til å bruke ressursene vi har. Fordi at hvis vi hadde gjort det da, slakta sauen og halvparten av alle kyra uten å gjøre noe med etterspørselen, så hadde vi jo bare flyttet det problemet til annet sted. Altså da hadde vi importert det samme kjøttet og flyttet utslippene til andre land. Så vi må svare på spørsmålet, hvordan det vi bruker arealene vi har til rådighet? Og kua og sauen kan i prinsippet livnære seg på gras. Kylling og svin må ha korn som vi kan spise direkte. Og dette her må bety, etter mitt skjønn, at vi nødt til å være opptatt av å bruke grovfôrressurser, altså beiteareal. Så det også, dette nå blir det litt nærmere for det som ikke i landbruket. Det det at hvis vi ser på utvikling siden 1990, så har norske, altså klimagassutslipp fra norske landbruket falt noe. Og årsaken til det i hovedsak at mjølkekyr har blitt mer produktive. Altså det færre og mer produktive mjølkekyr. Det betyr lavere metanutslipp,
den alltså kombikua norsk rødt fe som producerar både mjölk och kött, den är klimaeffektiv. Men så betyder det samtidigt färre kalver och därför mindre oksekött. Och då måste vi kompensera ut det med all denna ammekua för att fylla det gapet. Sånt vis alltså och då det betyder att vi när vi då har är kötthungriga så spiser vi upp produktivitetsgapet då. I produktivitetsväxten i mjölkproduktion den spises upp med mer köttfe. Så detta här är igen, hvis vi inte klarar att göra något med efterfrågesidan så får vi inte någon varig klimaeffekt av detta. Och så är det så att när vi lager kalkylatorer som visar klimaavtryck från olika köttslag så vill alltså oxe och sau komma dåligare ut än svin och kylling. Och detta ser det på sån tabeller som kan vara liksom vanskliga och ta helt de är lite forskjellige och det är lite forskjellige ting som puttes in och sånt nå, men i huvudsak så vill det vara sån. Men då det glippen alltså det poängen att vi är avhängiga av att utnyttja grovfoderresurserna, hvis vi bara ser oss blinde på den effekten av att svin och kylling inte är drøvtyggere. Okej. Så den andra stora saken som vi är nödda att hantera vid sidan av köttkonsum, det är då alltså bruken av soja. Når vi bokfører klimagassutslipp, så vill allt som är knyttet till sojaproduktion, det bokföres i det brasilianska regnskapet. Det syns ikke i det norska regnestykket. Och vi beslaglägger ganska stora arealer, särskilt Brasil, som är den stora producenten av detta. Ja, denne gode kilden. Spørsmålet er jo om dette kan fortsette. Altså, i lys av det vi vet om klimaendringer og økende befolkning, kan vi da regne med å kunne basere et landbruk her i landet på så mye import av soja fra Brasil som vi har i dag, eller kan vi ikke? Må vi se i mer retning av regionale løsninger, altså at vi i Nordvest-Europa, Norden, i stort sett klarer å brødfø egen befolkning ved hjelp av de ressursene vi har til rådighet her. For satt på spissen så er det sånn at du har soja fra Brasil, du skipper den til Fredrikstad, og så blir det kjøtt, og så spiser vi det her. Og det er en verdikjede som vi må se nærmere på, og det får vi også blikk på videre her. Da. Poenget er at produksjon og forbruk skjer løsrevet fra arealressursen som er til rådighet. Det er ingen tvil om at økende sojaforbruk har bidratt til å sette press på regnskogen. Veksten i forbruk har vært stor, og den er forventet å øke fremover. Og så skjer det mye at produktiviteten bedres i sojaproduksjon, det er mye med bærekraftsertifisering og det ene med det andre som på en måte forbedrer produksjonen av dette. Men in the end så blir spørsmålet, og så er vi med på å drive etterspørsel etter noe vi vet vi må bruke mindre av. Er dette en verdikjede og en forretningsmodell som holder i det lange løp? Jeg tror ikke det, og jeg tror vi må, som sagt, må tilbake og tenke mer mot verdikjeder som ikke er avhengig av denne typen import. Og det er altså ikke noe argument mot handel, for all del. Vi er avhengig av handel. Men vi må se mer på hvordan vi klarer å gjøre oss mer robuste. Og det er da et stikkord for den siste sliden min her i dag, og det er klimarisiko. Det har vi jobbet mye med de siste par årene i Klimastiftelsen. Og det som skiller det fra jobbing med klimagassutslipp, er at du vender perspektivet rundt. Du spør, hva betyr klimapolitikk og klimaendringer for min kjernevirksomhet? Om du klarer å kutte litt klimagassutslipp ved å gjøre en ting på litt smartere enn før, det er på en måte ikke kjernen når vi snakker klimarisiko. Da er spørsmålet, hva betyr klimaendring og klimapolitikk for vår kjernevirksomhet? Det er veldig lett å skjønne intuitivt at solceller og elbiler endrer rammene for de som lever av fossil energi, altså at det reduserer behovet for kull og olje, det er lett å skjønne. Og samtidig så er det opplagt, etter mitt skjønn, at klimaendringer det påvirker rammene for landbruket i betydelig grad. Og så tørkesommeren vi har bak oss nå, den gjør at det fremstår veldig tydelig. Vi får større variasjonsbredd i avlinger. Den ene sommeren så kan det styrtregne, den andre sommeren kan det være kjempetørt.
og hvordan vi skal ha et landbruk og rigge et landbruk som klarer å håndtere den bredden i værforhold, tror jeg kjempeviktig i diskusjonen fremover. Og så kan vi se for oss også at vi får klimaendringer i flere deler av verden samtidig. Altså, hva skjer om vi får tørke i Brasil og Ukraina på samme tidspunkt? Hvordan skal vi håndtere det? Altså, dette her er en veldig viktig spørsmål å diskutere og forholde seg for politikken, som må ha et langt blikk. Jeg skal bare avslutte med å si det, at hvis vi ser, liksom, forsøker å se 30 år frem i tid, hvordan er det vi kan se for oss at dette ser ut da? Jeg tror vi spiser mindre kjøtt. Ikke slutt av med det. Det er ikke det som vi skal ikke bli veganere hele gjengen, men vi spiser litt mindre kjøtt enn vi gjør. Vi bruker norske grovfôrressurser. Kanskje har vi utviklet noen norske proteinkilder som erstatter soja. Og kanskje har vi også kalt det home source, noe produksjon. Jeg ser det å produsere grønnsaker i Holland på gasskraft i drivhus gir jo ingen mening hvis vi kan gjøre det på fornybar energi i Norge, etter mitt syn. Det å få frilandstomat om sommer er noe helt annet. Men det kan hende at vi kan tenke på den måten nå, er noe vi kan ta hjem som vi ikke har produsert i Norge i så stor grad nå. Da. Og hvordan får vi alt dette til å spille sammen med endringer i forbrukertrender? Dette er en kjempeomstilling, og den er helt umulig uten at det tas hensyn til de involverte næringer i hele denne verdikjeden. Det gjelder bønder, det gjelder næringsmiddelindustri, det gjelder dagligvarehandel. Og det er en politisk næring, dette her, så det er mye det går an å trykke, mange knapper det går an å trykke på, hvis en er enig om det. Og det er ingen yrkesgruppe eller sektor her som kan bære kostnaden av den omstillingen alene. Og det er min sluttsetning. Bare tenkte på en ting, Anders. Du har jo bodd 4 år i Schweiz nettopp. Kom hjem for et år siden. Hvordan tenker de rundt dette i Schweiz? Das Geld bleibt hier. L'argent reste ici, tenker de i Schweiz. De tenker, hvordan er det vi klarer å få de verdikjeden til å skape, som dette handler om, til å skape mest mulig lokal verdiskaping? Selv om det er, alle kan kjøre over grensa til nabolandet og handle mye billigere enn de kan i Schweiz, så er det en idé om at du skal utnytte den lokale ressursen, vil jeg si, og nyttiggjøre den på en bedre måte enn vi gjør. Det er i hvert fall opplevelsen som forbruker i det landet gjennom 4 år. Jeg kom bare på det, for jeg tror det var en serie eller et program på NRK for en stund siden da dette var tema. Så jeg bare hørte det. Ja, så er det jo svinedyrt da. Altså det er jo helt sånn hinsides mye mer subsidier i det sveitsiske landbruket enn i det norske. Så det er jo ulempende det. Men det er en fas, altså, du får støtte blant annet avhengig av hvor bratt det er der du høster. Men ikke sant, det er en det å sørge for at det er levende bygder. Og landbruk i hele landet, det er sveitserne flinkere til enn nordmenn. Takk skal du ha.